Da skal vi fortsette å jobbe med prosentregning, og nå skal vi se hvordan vi kan regne når vi har prosentvis økning eller prosentvis nedgang. Vi kan begynne med et eksempel, for fra før av så har vi sett på det her med prosentregning. Og hvis vi tenker oss at vi har en jakke som koster 500 kroner, og så blir prisen på jakka satt opp 20%, og hvor mye koster jakka da etter den prisøkningen? Det kan vi regne ut på den måten her, sånn som vi holdt på med i forrige leksjon. At først så finner vi prisøkningen i kroner ved å ta 500 kroner gange med 20 delt på 100, eller også gange med 0,20. Og da får vi at jakka blir satt opp 100 kroner. Og den nye prisen på jakka, den må da bli den gamle prisen pluss prisøkningen, altså 600 kroner. Men det her kan vi også regne på en annen måte. Vi kan bruke noe som vi kaller for vekstfaktor. For når et tall øker, eller for så vidt også synker, med en bestemt prosent, kan vi bruke det som heter vekstfaktor. Og da multipliserer vi det tallet som skal øke eller synke med vekstfaktoren, for å finne den nye verdien. Og vekstfaktor, når vi har prosentvis økning, den kan vi finne på den måten her. Vekstfaktoren, det er 1 pluss prosenten delt på 100. Men prosenten delt på 100, det er jo det samme som prosentfaktor, som vi har sett på tidligere. Vi kan også si at vekstfaktor ved økning er 1 pluss prosentfaktoren. Hvis vi tar det jakkeeksempelet vi hadde her nå på nytt, så kan vi regne ut den nye prisen på jakka ved hjelp av vekstfaktor, i stedet for å gjøre sånn som vi gjorde i stad. Da må vi finne vekstfaktoren. Den finner vi da ved å ta 1 pluss prosentfaktoren. Jakka ble satt opp 20%, og prosentfaktoren til 20%, det er 0,2. 20 delt på 100 er 0,2. Da finner vi vekstfaktoren ved å ta 1 pluss 0,2, og det er lik 1,2. Det er 1,20, kan vi jo skrive for å være helt nøyaktig. Den nye prisen på jakka, den finner vi da ved å ta 500 kroner gange vekstfaktoren 1,20. Da finner vi at svaret blir 600 kroner. Nå er jo det kanskje ikke så veldig stor forskjell i om vi bruker den ene eller den andre metoden her. Men etter hvert som vi beveger oss lenger ut i matematikkfaget, så håper jeg at dere kommer til å se at å bruke vekstfaktor når vi jobber med prosent, det letter arbeidet vårt en god del. Så venn dere gjerne til å bruke vekstfaktor nå med en gang, sånn at dere er klare for litt vanskeligere ting senere. Så i stedet for å regne på denne måten her, i stedet for å ta de 500 kronene og gange med prosenten og finne ut hvor stor prisøkning det er, og så legge på det, i stedet så kan vi finne den nye prisen direkte ved å gange med vekstfaktoren. Egentlig så er det her litt enklere. Vi trenger strengt tatt bare ett regnestykke for å finne svaret på hva den nye prisen på jakka blir. Men det her var når vi hadde prosentvis økning. Det samme kan vi gjøre når vi har prosentvis nedgang. Det skal vi se på her. Da finner vi vekstfaktoren litt annerledes, men det er stort sett likt. I stad hadde vi 1 pluss t delt på 100, eller 1 pluss prosentfaktoren. Men når vi har prosentvis nedgang, så tar vi 1 minus prosentfaktoren. Vi skal se på et eksempel her også. Vi kan tenke oss at vi har en vare som koster 2000 kroner. Og prisen blir satt ned 15%. Hva koster da varen etter prisavslaget?
Da må vi først finne vektfaktoren. Den kan vi finne på følgende måte. Vektfaktoren den blir da 1 minus 15 delt på 100. Vi kan ta også 1 minus 0,15. Da får vi 0,85 som vektfaktor. Den vektfaktoren den skal vi da gange med prisen på varen, den opprinnelige prisen på varen. Hvis jeg får til det her nå, så blir det enda bedre. Sånn. Da finner vi at den nye prisen på varen den blir 2000 kroner gange vektfaktoren. Og da blir den nye prisen 1700 kroner. I stedet for å regne ut hvor mange kroner prisen har gått ned, og så trekke det fra 2000 kroner, så regner vi her ut svaret i én operasjon. Det er bare å gange med vekstfaktoren. Vekstfaktor, det kan være ganske praktisk hvis vi skal finne ny pris raskt, når det skjer flere endringer etter hverandre, som i det siste eksempelet her. Vi kan tenke oss at vi har en vare som koster 500 kroner. Først blir den satt opp med 12%, så blir den satt ned med 20%, og så skal vi finne den nye prisen. Den nye prisen den kan vi finne nå med bare ett regnestykke, i stedet for tre regnestykker som vi kanskje ville ha brukt ellers. Da må vi bruke vekstfaktor til økning 12%, og nedgang 20%. Da kan vi skrive at ny pris, det må da bli at vi skal ta de 500 kronene som vi startet med da, og så skal vi gange det med, skal vi gange det med vektfaktoren til 12% økning. Og i sted så vi at når vi hadde økning, så var det 1 pluss prosentfaktoren, prosentfaktoren til 12% er 0,12, så da får vi 1 pluss 0,12, og det blir 1,12. Men så skal vi også gange med vektfaktoren til 20% nedgang. Og når vi har nedgang, så har vi sett at vi skal ta 1 minus prosentfaktor. Og da blir det her 1 minus 0,20. 0,20 er prosentfaktoren. 1 minus 0,20, det er 0,8. Da ganger vi med 0,8 også. Og da finner vi ut, hvis vi regner ut alt det her, 500 gange 1,12 gange 0,8, så finner vi at den nye prisen på varen etter økningen og nedgangen blir 448 kroner. Da har vi funnet det svaret ganske mye raskere enn hvis vi skulle ha først funnet pris etter økning og så finne pris etter nedgang. Det her med vekstfaktor kommer vi til å jobbe videre med senere også. Det kapitlet her med prosentregning er innledning på en måte til det vi kommer til litt senere ut i boka. Og vi skal bruke det her senere i boka. Så øv godt nå på å bruke vekstfaktor både ved prosentvis økning og nedgang, slik at dere er klare til det som kommer senere. Lykke til med arbeidet!